andre i hele Norge, Per Kristian, absolutt alle andre, vet at hvis du skal drikke rødvin i et videomøte, så bruker du kaffekopp! På vei inn i dusjen, så går han forbi laptopen sin. Jeg holdt han på pinebenken lenge, da han til slutt turte å fri, sa jeg nei. Jeg kjenner som et sjokk, ikke minst på Torbjørn. For Torbjørn har jo ikke kledd seg for å bli ordfører den dagen han. Han har gått for mer casual Friday.